Ja, Hans Grelland, du har jobbet mye med og satt deg inn i en filosof. Ja. Og teolog. Ja, han er teolog også, ja. Og psykolog. Ja, den gangen var jo filosofi og psykologi smelt sammen, så det, de hadde jo ikke skilt lag. Så Søren Kierkegaard. Ja, en liten spinkel københavner som levde som munkar i hele sitt liv og hadde en søkkrik far som han arvet etter, så han levde av farsarven og skrev og skrev. Det var jo, han levde til han ble 42 år, og pengene tok ikke slutt omtrent da han døde, så da tenkte han på å bli prest da. Han var jo teologiutdannet, så han kunne bli det da. Men det, håper jeg å si, slapp han, eller unngikk han. Ja. Så det var et liv. Men han, først og fremst, det som jeg er opptatt av, er at han var en mann som så folk. Ikke sant? Noen av oss er kanskje litt bedre til å jakte hva som skjer i... Vi ser liksom utenpå folk, hvordan de har dem. De ser triste eller ut, og noen har mer evne til det enn andre. Noen legger ikke merke til det, liksom sånn... La du merke til hvor lei seg han ble når du sa det? Nei, det har jeg ikke merke til. Men Kierkegaard la merke til det. Og la merke til alle skiftninger i folks stemninger, og likte å snakke med vanlige folk som ikke var akademikere. For han var opptatt av menneskesinnet, da. Så det er noe av hans særpreg. Og så skrev han så fantastisk. Ja. Det er dansk, da. Selv dansker synes nok det er litt gammelmodig dansk i dag. Det er jo veldig elegant, men det er oversatt til norsk heldigvis. Ja. Når levde han? Han er født 1813, han levde til 1855. Så det er første... Han ble født året før 1814, for å si det sånn. Ja. Så er det første delen av 1800-tallet. Det er tidlig. Hvorfor ble han det han ble? Nei, det kan jeg ikke svare på annet enn at... Hva er det som gjør at interessen må bli fanget av bestemte ting? Han hadde en bror som var teolog og prest, og han var jo ikke spesielt psykolog, for å si det sånn. Nei. Men på en eller annen måte så har denne unge Søren vært interessert i folk da, og jaktet folk, og så hadde han denne utfattelige skrive- og tenkeevnen og skriveevnen. For det han skrev og skrev, og alt han skriver blir jo sett på som noe lesbart og lesverdig i dag. Da. Han skriver ikke noe som er likegyldig. Han er jo regnet som en av verdens store filosofer. I København har de jo et eget forskningssenter ved universitetet, og det som er interessant med det er jo at det kommer folk fra hele verden dit og lærer seg dansk. Så jeg har truffet en kineser, en italiener, en søramerikaner, nordamerikanere, flere tyskere, kommer til København, lærer seg dansk og sitter og leser disse tekstene de lager av. Unge folk. Spennende. Ja. Han blir oversatt til kinesisk også, så det er et prosjekt som har holdt på de siste 20 årene. Ja, ja. Det er ikke verst. Nei. Ja, som har holdt på. Som, har du vært med på det? Jeg har ikke vært med på det, men jeg kjenner hun som har hatt jobben. Ja. Kan alle... Ja, du kanskje at alle er filosofer også. Kan alle vokse i denne filosofiske verden? Tror du det? At man kan komme inn i filosofien? Er det åpent for alle? Jeg vil nok si at han er nok ikke lettlest. Og noe av det regnes som for oss er vanskelig å lese. Noe av det er lettere enn andre ting. Og noe av det har jo med vilje til å sette seg ned med en tekst og jobbe med den, men det er nok, man har nok glede av, av introduksjoner da. Ja, det er jo, og de finnes jo. Så jeg tror nok at mange vil ha glede av introduksjoner, så kan de kanskje lese små stykker. Jeg husker en amerikansk kirkegårdekspert da, som sa under et foredrag at det var i København, så sa han, ja, før jeg kom hit og skulle holde dette foredraget, så gikk jeg rundt i gaten i København, så jeg rundt på folk, og så tenkte jeg,
alle disse kan lese Kirkegård på hans eget språk, og jeg kan det ikke. Så nordmenn, vet ikke jeg hvor lett nordmenn synes det å lese dansk, det vel varierende. Ja. Men det mulig. Ja, det kan begynne med H.C. Andersen, kanskje, så... Men det går an å lese. Hvis man tar seg tid, så er det vel det meste mulig, kanskje. Ja, og så skrev han jo noen skrifter som han som jeg liksom har tenkt som sånne oppbyggelige skrifter, om de kristne mer andaktsaktige skrifter, de ble jo lest av tjenestefolk og ulærde folk i København på hans egen tid. Det gjorde de. Så det... Og det var religiøse ting også. Det, religiøse ting, ja. Og det var kanskje det som var mest lettest tilgjengelig, da. Ja. Hvilken skal si, filosofikrets eller område er det han er kjent for? Det, han, det ene er psykologien. Ja, definitivt. Og blant annet gjør han jo den store bragden å oppdage at angst er noe annet enn frykt, altså han oppdaget selve angsten som fenomen. Tidligere har man liksom bare tenkt at angst er en form for frykt, men så sier han nei, angst er noe annet. Og det har vi på en måte ventet oss til å tenke etter hans tid, men det var han som oppdaget det. Og det skrev han om i en bok som heter Begrepet angst, som kom i 1844. Så det er et eksempel da. Han er egentlig inne på et neurologisk område, vel? Han er jo et område hvor... Ja, ja. Han er jo et område hvor neurologien gir oss tilleggskunnskap. Men han tar for seg på en måte den opplevde delen av det, da. Ja, og det er jo sånn i dag i psykologien at vi går frem og tilbake mellom opplevelsen av ting og hjerneprosesser og neurologi og sånn, og strever kanskje litt med å koble det, men den opplevde delen er fortsatt viktig i forskningstema, og det var hans tema. Også, psykologien er et tema, og så er det ting knyttet til, som kanskje er mer for spesielt interesserte, som er knyttet til teologi og gudsbegrep og sånn, hvor han snakker om paradokse og språkets grenser og, hva, og sånne ting som han skriver dypsindig filosofisk om. Som kanskje ikke er, mer for, ikke er så mye for hvem som helst. Det er liksom litt mer, føler jeg er mer som fagstoff. Men det psykologiske delen, innholdet er i hvert fall interessant for alle. Ja. Du bare får det formidlet, eller de, ja, formidlet godt, så er det dette er det stoff som vedkommer alle. Ja. Hvordan forklarer han forskjellen på angst og frykt? Ja, han... Han har jo da en, rett og slett en spesiell en forståelse for angsten. Frykt er jo å være redd for noe. Bestemt ting, altså du går i skogen og møter en ulv og blir redd. Eller en hoggorm kanskje, for å ta noe mer vanlig. Du blir redd, eller du blir redd for å miste jobben, eller redd for å miste leiligheten fordi strømprisene blir for høye. Så det er jo frykt. Det er alltid en årsak man er redd for, mens angst er, mangler en sånn årsak. Det er bare en sånn slags følelse, som ubehagsfølelse. Og det han sier, det er at angsten dypest sett er angst for vår egen frihet. Altså det at vi kan velge. Og det er noe virkelig i øyeblikk hvor vi opplever vår egen frihet og det ansvaret som følger med det, så er det svimlende. Så kaller angsten en form for svimmelighet, altså overfor friheten. Og den som har angst vil ikke alltid tenke sånn, eller oppleve det sånn, men hvis du graver dypt nok, så er det gjenkjennelig. Ja, ja. Men så har du også ordet psykose, som er en videreføring av angsten, kanskje? Ja, det er jo en veldig dypt... Det er jo forskjellige typer psykoser, men en psykose kan jo være en veldig dyptgripende form for angst, hvor du lukkes inn i ditt eget sinn på sett og vis. Og det skriver han faktisk om i begrepet angst. Han kaller det innesluttethet, men det er ikke vanlig innesluttethet at du bare går rundt og er litt tause og ikke snakker så mye, men det er en sånn hvor du virkelig er lukket inn i deg selv og ikke klarer å komme ut.
Og det er jo på en måte den psykotiske tilstanden. Så han skriver om det også. Ja. For vi er jo liksom, grunnen til at vi er her, fordi vi har liksom opplevd noe sammen og deler ting, og hvis du da blir bare gående for deg selv, enten det i en sånn en tankeboble, eller du sitter alene, så skjønner man jo at dette er ikke bra. Nei, det er ikke bra. Nei. Så han sier jo ting på sin fargerike måte. Han sier et sted at det er alltid risikabelt å tale, for du, når du taler så kan du risikere å tape, sier han. Men når du mye farligere å tie, for når du tier så risikerer du å tape deg selv. Så du mister deg selv hvis du ikke i kommunikasjon med omverdenen og får på en måte lagt ut det som er inni deg, ut og, i det åpne landskapet. Ja. Du lærer ikke noe, ikke stille spørsmål. Eller våge å ytre dem. Våge å ytre dem, ja. Og liksom, du utsetter deg for kritikk. Ikke sant? Du utsetter deg for andre menneskers reaksjon, og det det risikable, men tjenere så får du det ut i det åpne rom, og det trenger du også for din egen del. Ja. For å bli kjent med deg selv. Ja. Derfor trenger noen å snakke med. For å bli kjent med oss selv. Det ikke nok å sitte og snakke til seg selv. Vi trenger andre. Ja. De sier jo at det er jo det vi har gjort da, helt siden Afrika, liksom, at vi har hatt mye mer fritid før og sittet rundt bål og fortalt eventyr og historier og hygget oss i større grad enn det vi gjør nå. Tenker oss landsbysamfunnet, med leirbål og... Leirbål, At man kanskje har delt, kanskje har jobbet 15 timer i uka, liksom, tror man. Ja. Så har man da hatt lek og sosialt og historiefortelling. Ja. Så, historiefortelling har jo alltid vært viktig, og det er jo det er en måte å dele følelser på. Det vekker jo følelser og får en felles opplevelse. Ja da, men tilbake til Kirkegård, hvordan, hva andre ting er det han, hva kan du spørre om han? Et tema som man skriver om i kanskje det skriftet som jeg vil anbefales flest å lese, som er et forholdsvis liten, det er en liten bok som heter Liljen på marken og fuglen under himmelen, og som er oversatt til norsk, og som er veldig kanskje hans mest poetisk, og han skriver veldig poetisk. Det vil jeg veldig sterkt anbefale, og det handler om å være til stede i øyeblikket, og det skildrer han ufattelig fint, og snakker om hva betingelsene for å være i øyeblikket, og da skriver han blant annet at vi må lære å bli tause da. Nå har vi jo snakket om betydningen av å snakke ut, men vi har også behov for å kunne på en måte stille, la sinnet falle til ro, og for å virkelig være til stede i øyeblikket, og virkelig føle at vi er virkelige, og at vi er til stede, og en opplevelse av oss selv. Det er jo hans store tema, være seg selv, og det skal oppleves. At jeg opplever meg selv som meg selv. Og for å gjøre det, så må jeg være til stede i øyeblikket. Og det er tema for denne boken. Liljen på marken og fuglen under himmelen. Og den er også den eneste boken, filosofiboken jeg vet om, som definerer glede. Så det er, men det stedeværelsen i øyeblikket, det er basisen for glede. Så han definerer det som hva er glede eller å være glad. Det er i sannhet å være seg selv nærværende. På sitt litt gammelmodige dansk. Ja. Være seg selv nærværende. Ja. Men noen sier at de har ikke lyst til å møte seg selv. De har ikke så godt med det å oppdage hvem de er. Nei. Det, hva vil du si om det? Nei, jeg og Kirkegård vil si at da trenger du å gå gjennom den prosessen og akseptere deg selv. Og det rett og slett godta deg selv og lære å bli glad i deg selv. Ja. Han sier det store problemet for et menneske, det er fortvilt ikke ville være seg selv. Det er, liksom, det er egentlig gjennomgående ved oss, det at vi egentlig ikke vil ha problemer med å akseptere at jeg er, og godta å være akkurat den personen jeg er. Da. Så pynter vi på oss selv og fremstiller oss selv på andre måter, og spiller skuespill, og, både for andre og for oss selv. Og,
men han mener at det er viktig, for at vi virkelig skal være glade I livet, så må vi akseptere oss selv. Og gleden jo på en måte et slags mål her. Ja. Ja. Så han skriver mye om problemer, men han skriver om glede, altså. Det liksom det som Nei, jeg ser også da, når jeg gir litt blaffen i ting skavanker og ting som måtte være der, ja. Så, og det der, samme der, styrningen, ja, altså, ja, ja. Det blir jo gladere av det, altså, og I stedet for å gå og dra den med deg som en byrde, ja. Helt enkelt, ja, og tenke ja. På det, og få deg inn I sånn angstmessig ja, ja. Tilstand, liksom. Ja. Så får man Jeg tror nok Kierkegaard som også senere filosofer har tenkt at angsten en slags fase det gjennom for Kierkegaard på mange måter angsten veien til glede faktisk men en slags mellom fordi at angsten en slags bevissthet om vår egen frihet og det jo en del av det vi altså så hva jeg? Dette, jeg et menneske I verden, hva jeg? På dypest sett så jeg frihet I betydningen, ikke at jeg kan velge alt mulig, men jeg kan velge noe, altså som jeg velger, og fremfor alt velger jeg hvem jeg vil være. Og denne friheten gir meg angst, men bevisstheten om friheten også det som gjør at jeg kan akseptere meg selv, altså jeg må på en måte akseptere denne friheten med alle dårlige valg jeg har tatt, og sånn, så kan jeg tenke at jeg har kanskje tatt dårlige valg, men jeg en velgende person, det en utrolig fin ting å være. Ja. Ja, man sitter med følelsen at angst kommer fordi man har masse problemer og sånn, men det også litt rart at på 1800-tallet, at han, hvor det egentlig ikke var så mange valg I forhold til I dag. Ja, det kan du si, men det jo valg nok. Ja, og det jo, det er alltid valg I måten å være på, selv om vi har jo Kierkegaard etterfølger som Jean-Paul Sartre som har skrevet om fengsler og fangeleirer og sånn det fortsatt valg å gjøre selv I veldig bundne situasjoner og så det alltid et valg om hvordan vi skal forholde oss til situasjoner så, men det jo riktig at det borgerlige I København var jo ikke noe vi ville ikke føle at det var et veldig fritt sted, det var mye regler og normer og forventninger fra samfunnets side og sånn. Ja, ja. Kirken. Ja. Kirken, både kirken og samfunnet for øvrig. Men det nok sånn at nettopp fordi han har denne forståelsen av angsten som et uttrykk for frihet, så føles Kierkegaard nesten mer aktuell I dag enn da han levde. For nå har unge folk en veldig sterk følelse av å være fri og har angst I forhold til det. Synes kanskje det for mye av det gode. Ja, ja, vil du si at dette en nyere, altså utbredt seg mye mer nå enn før? Ja, jeg vil jo si det. Så Kierkegaard mer aktuell I dag enn da han levde. Det har jeg følelsen av, og for alt han skrev egentlig. Mm. Så det jo interessant, altså. Det vel flere filosofer som har opplevd. Noen opplever å bli foreldre til gammeldags, men Kierkegaard har ikke blitt det, og tvert imot. Det vel derfor unge folk fortsatt kommer fra hele verden til København for å studere ham. Og de leser ham da på kinesisk I Kina. og tilsvarende I andre land selvfølgelig. Han oversatt til japansk og indiske språk og mange forskjellige språk. Jeg har av og til tenkt at jeg har en fordel da, for at hvis vi skal lese ham på dansk, så vil jeg jo føle at det litt fremmed, fordi det for det første dansk, og for det andre litt gammelmodig fra 1800-tallet. Mens de som får ham oversatt til kinesisk, får ham oversatt til moderne kinesisk, selvfølgelig. Så det kan nok være en fordel å få. Dette sånn type stoff som man godt kan lese oversatt. Men det jo poesien I språket hans, lar seg fint oversette til norsk, tenker jeg. Men ikke så godt til engelsk. Så der går noe tapt, ja. De engelsktalene taper noe, ja. Når han begynner å virke? Nei, han
Han studerer en god del, og han jo ikke noe effektiv I studiene sine, for han lever litt som en sånn levemann, altså han lever høyt på, og faren må stadig redde ham ut av gjeld og sånn. Og ikke så glad for det, og faren jo av den, hva skal jeg si, mørke, tungsindige type kristne, som kom som fattig gutt fra Jylland, og så skulle bli ullhandler og slo seg opp og ble steinrik, rett og slett, som forretningsmann. Men var veldig alvorlig kristen, sånn som vi av og til kan se parodier av. Vi tenker veldig strenge, litt dystere form for kristendom, og sånn var jo faren da. Og reddet ham ut av dette. Men så dør faren. Og da sier Søren at nå kan jeg ikke lenger oppholde den gamle med snakk. Så nå jeg nødt til å ta meg sammen. så da tar han seg sammen. Og da tar han sine eksamener. Og så gjør han det jo glimrende selvfølgelig, og skriver det som den gangen var en... Han tar jo kandidateksamen I teologi da, som man må for å ta, bli prest. Og så tar han magistergraden I filosofi. Det magistergraden jo en grad som vi ikke har lenger, men som vi hadde I Norge opp frem til 70-tallet, tror jeg. Som tilsvarende hovedfag, men kanskje lignet litt på en doktorgrad den gangen. Og det, den avhandlingen hans, den leses jo den dag I dag, og det jo selvfølgelig da et av litt et klassisk historisk verk. Og så setter han bare I gang å skrive, altså. Så er det veldig mye av livet hans handler om å stå, det han sto jo ved skrivepulten den gangen, det var han satt og ikke, stå og skrev med blekk da selvfølgelig, og skrev, og leverte til forlag og utgav bøker I 200-300 eksemplarer, og de ble ofte ikke solgt alle en gang I hans levetid. Men så hadde han jo en kjærlighetshistorie da. Og den jo dramatisk for ham selv, så det er jo en litt trist historie, og en vakker historie på samme tid. Og det også en ung jente da, som heter Regine Olsen, som datter av en god borger I København, og Kirkegård, han en språkkunstner, og egentlig en forførelseskunstner, bare I kraft av det. Så han klarer jo å innynde seg hos henne, og hun blir betatt av ham. Og han skriver faktisk en bok som heter Forførerens dagbok, som vi spekulerer på om en slags gjengivelse av den type forføringsteknikk han brukte, men han var nok mer følelsesmessig engasjert enn hovedpersonen I den boken. Men det et tema hos ham, dette med erotikk og forførelse og sånn, det blir et av temaene som han tar opp I en del av bøkene. Men han forelsker seg I henne, og etter hvert blir hun forelsket I ham, og de forlover seg, og så får han kalde føtter og tør ikke. Og så skal han trekke seg ut av det, og så gjør han det på mest mulig tragikomisk måte, for det han sier, hvis jeg sier opp, så det en skam for henne. Så jeg må få henne til å slå opp. Hvordan gjør jeg det? Jo, ved å oppføre meg så ufyselig som mulig. Ja, han lykkes jo ikke da. Så hun biter ikke på den. Hun vil ikke, så hun gir seg til slutt bare når hun skjønner at han absolutt ikke vil. Og så blir det brutt, forlovelsen brutt, Og så skjer jo det at hun gifter seg igjen med en annen. Og der Kirkegård helt sjokkert, for han synes jo, riktig nok forlovelsen brutt, men de har vært forlovet, hun burde jo ikke det. Så hans kjærlighet til henne varer hele livet, og når han dør, så etterlater han alle sine papirer til henne. Denne ekskjæresten, vil vi kalle den eksforloveden sin. Og hun selv lever jo mye lengre enn Søren Kirkegård. Og hun overlever sin mann, og denne enken som da har vært forlovet med Kirkegård, blir etter hvert en attraktiv person å intervjue, fordi Kirkegård etter hvert vokser I berømmelse. Og da forteller hun om denne forlovelsen mer og mer ivrig jo eldre hun blir. Og så sier hun faktisk på sine gamle dager at hun har elsket Kirkegård hele sitt liv. Så det... Da fikk ektemannen den, men det er jo faktisk en livslang kjærlighetshistorie, hvor de bare har forlovet en kort stund, og resten en sånn litt vanskelig avstands.
forhold. Men han har vel opptatt av erotikken og det kjærlighetsmessige. Er det sånn at vi lager bøker om det vi ikke kan? Ja, kanskje det er det. Kanskje det er det, ja. Og hvordan ting kunne ha vært. Ja, for å lære det, liksom. Ja. Og kanskje på en måte en slags erstatningsliv. Til erstatning for det levde, så tenker han i stedet, fantaserer og... Og skriver jo i og for seg ganske dypsindig om det også. Forstår forbausende mye i forhold til hva han mestret i praksis. Mm. Er det andre sider som du trekker fram? Han hadde jo depresjoner. Og det er jo verdt å nevne, fordi det er ikke noe veien for å ha depresjoner og samtidig ha en dyp psykologisk innsikt. Han bruker jo åpenbart sine erfaringer, men han omgjør det til innsikt. Så det er ikke bare en beskrivelse av depressiv erfaring, det er at han skaper kunnskap ut av det. Så det må vel sies er en del av hans liv, og det vi regner med, eller det er jo angivelig uttrykk for det, og derfor han brøt forlovelsen. Man vil ikke på en måte gi henne den byrden av å skulle være forlovet med en person som led under disse depresjonene. Så det var litt for henne, det var for hennes skyld. Han var jo glad i henne, han. Det var ikke det det stod på. Så det er jo en del av den litt triste siden av livet hans. Men han var jo en vellykket skribent, og det var han jo alltid. Så han levde jo ikke noe dårlig liv. Hvordan var det du kom bort igjen? Det er jo kanskje gjennom de psykologiske verkene. Men jeg er jo en filosof med interesse for psykologi først og fremst. Når jeg skulle velge om jeg ville studere filosofi, jeg er også fysiker da, men når jeg skulle velge om jeg ville studere filosofi eller psykologi, hvilket vurderte en tid, så valgte jeg filosofi fordi jeg synes filosofien har den mest interessante psykologien. Så psykologi har vært liksom mitt sentrale område, selv om jeg har studert filosofi. Og da er jo Kierkegaard veldig naturlig å gripe til som en av de som virkelig har bidratt til vår psykologiske forståelse med kunnskap som holder den dag i dag. Hvordan kommer Jung og... Freud? Ja, Freud er jo litt etter, og Jung er litt etter det igjen. Mm. Eller i hvert fall i bakkant, han er jo opprinnelig elev av Freud. Så de ligner litt på hverandre, men den store forskjellen er at Freud er inspirert av naturvitenskap. Så han forsøker å gjøre, selv om i dag vil jo ikke si at han driver naturvitenskapelig psykologi, så var jo hans forsøk å få, han ville fremtre som en lege, han stilte i hvit frakk, han etablerte på en måte psykologen som en slags psykisk lege, og var inspirert av naturvitenskapelig, ville forstå ting sånn som fysikerne forstod fysiske fenomener, ville han forstå psykiske fenomener. Mens Kierkegaard helt klart holdt naturvitenskap på en armlengdes avstand. Så han mente den kom til kort når det gjaldt menneskesinnet, som måtte forstå så å si innenfra, mens fysikken handler om å forstå ting utenfra. Så det skillet finnes den dag i dag. Så han har inspirert den retningen som vi kaller eksistensiell psykologi. Og det er ordet eksistensiell, er det han som har brakt inn i dette fagfeltet. Så derfor har det vært min interesse. Da. Ja, men står Jung nærmere Kierkegaard, eller? Jeg tror nok han står litt nærmere. Ja. Men han har jo sine egne begreper med det ubevisste og det kollektivt ubevisste og så videre, så det har jo ikke Kierkegaard med. Så kan man spørre om Kierkegaard har de samme tingene, men forstått på en annen måte, eller om man rett og slett ikke har med det. Altså, det er noe Jung har å bidra med her som Kierkegaard ikke gir. Det skal jeg ikke si så mye om, nei. Hvilke setninger, hvilke sånne kjerneting er det du kan fortelle om Kierkegaard? Jeg kunne tenke meg å ta innledningen til. Altså, han skrev jo denne begrepet angst, og så skrev han en annen psykologisk hovedbok, og den heter Sykdommen til døden, og den handler om, det er en veldig dyster titel, men den handler om rett og slett det å ikke ville være seg selv. Og det setter han etikett på å kalle fortvilelse. Ja, så sier han all fortvilelse er et og det samme. Fortvilt ikke å ville være seg selv. Men i innledningen til den boken handler det om nettopp det å
være seg selv, og sier at det er det sanne heltemot i livet. Det er å våge å være seg selv. Dette enkelte mennesket, det er liksom det store. Og det tenker jeg på er et slags sånn naturlig senterpunkt ved hans filosofi. Da. Å våge å være seg selv. Og så skriver han så mye om måter vi ikke er oss selv på, og hvilke konsekvenser det har for oss psykologisk. Han legger vel til å våge å være seg selv, dette enkelte mennesket, i denne uhyre anstrengelse og dette uhyre ansvar, skriver han. I advarselen mot alle som sier bare vær deg selv, du, så går alt greit, så sier han det er ikke enkelt. Det er uhyre anstrengelse og et uhyre ansvar å være seg selv. Ja. Så det er det kanskje noe i, vet ikke. Ja. Mm. Det føler jeg er viktig. Ja. Det er lett å forklare, ja, hvorfor det er så vanskelig å være seg selv. Og, ja, for litt som og hvorfor så mange ikke er det. Ja. Ja. Mm. Ja. Mm. Mm. Ja. Så har han jo inspirert senere filosofer og psykologer. Da. Så fremdeles leses han jo også av psykologer. Veldig berømt amerikansk psykolog Jalum er blant annet veldig, har skrevet en rekke bøker som er populære og oversatt til norsk, en del av dem, og han er inspirert av Kierkegaard. Hvor mange bøker har han gitt ut da? Det burde jeg jo, det finnes jo et antall, så jeg har de samlede verker, det er en lang rekke bøker, la oss si cirka 20 sånn, ja. Men de er jo alle spekket med interessant stoff, ja. Og så er det sånn, halvparten er jo filosofi, og så er det halvparten er det han kaller oppbyggelige skrifter. Han er jo kristen oppbyggelig forfatter også. Så det tolker kristendommen og formidler den gjennom sine skrifter. Filosofen Heidegger sier at det mest filosofisk interessante hos Kierkegaard finner vi i de oppbyggelige skriftene, så det er jo det er nok mye å hente der også. Men jeg kjenner ikke så godt til dem. For oss som skal prøve å begynne å lese litt, hvor starter vi hen? Finns det noe resumé noen sted man kan komme inn i hans måte å tenke på? Eller? Det finns jo introduksjoner, rett og slett, ja. Jeg har jo skrevet en selv, som heter Tausheten og øyeblikket. Og det er jo rett og slett en introduksjon til Kierkegaards filosofi, og så har jeg også trukket inn hans påvirkning på Ibsen og Edvard Munch. Så siden vi er i en norsk sammenheng. Ja, for eksempel så regner jeg med at Ibsen henter veldig mye av sin problematikk fra, jeg håper å si, sykdom til døden, altså den tematikken med å ikke være seg selv på forskjellige måter. Kierkegaard gir i sykdom til døden et slags kart over forskjellige måter vi fortvilt unngår å være seg oss selv på. Det kan være at du flykter inn i fantasien, eller det kan være at du flykter inn i trivialitetene, og forskjellige måter å unnvike liksom det å bare møte med oss selv. Og så henter Ibsen mye stoff fra disse forskjellige variantene, og da kjenner du dem igjen levendegjort som personer hos Ibsen. Og det, den koblingen er jo fantastisk spennende å lese, og det så jeg har gir jo i boken Tausheten og øyeblikket noen eksempler på det. Går inn i Peer Gynt, går inn i Bram, en folkefiende, det er vel de tre skuespillene, og viser hvordan samspiller med Kierkegaards filosofi. Så jeg har stor tro på at Ibsen har lest Kierkegaard ganske grundig. At han leste ham, det vet vi, ja. Og Munch vet vi var veldig opptatt av Kierkegaard, men der føler jeg det er mer slektskap, at han kjente seg hjem i Kierkegaards filosofi. Og Edvard Munch hadde begrepet angst i sitt bibliotek, og det eksemplaret har jo studert nøye, og det er altså veldig mye lest. Det er veldig slitt. Det er åpenbart en bok han har studert grundig og har et forhold til. Ja. Og skriver veldig at han føler seg beslektet med Kierkegaard. Så det er jo en fortsettelse i det norske kulturlivet, ja. Det går jo veldig igjen. Hans bilder.
Ja, ja, ja. Så du kan jo bruke det som illustrasjoner til ja. Tekstene til Kirkegård. Ja, absolutt. Ja, ja. Nei, men det her var en fin liten introduksjon til Kirkegård. Ja, takk for det. Skjønner du, her er det veldig mye. Det er mye, men det gjelder ikke å la seg overvelde at det er så mye. Så det gjelder å finne noen fokuspunkt. Og min anbefaling er jo den, gjerne lese min bok eller en annen introduksjon, men den beste å begynne med er Liljen på marken og fuglen under himmelen. Og så må se hva du syns. Du har lyst til å fortsette. Ja. Den er, og den finnes på norsk. Og den er overkommelig i lengde. Og den er veldig vakkert skrevet. Ja. Så bra. Flott, ja, men takk for det. I like måte, takk for samtalen. Liten start på Kirkegård. Ja. Og da andre har lyst til å lese om han også. Ja, det hadde vært. Takk skal du ha. Ja.